Det smaker blomster, det er det. Det smaker ingenting. Det lukter toppis. Nå skal du ha en beta. Jeg er ikke imponert. Får så prompa i tillegg. Nei! Så det klør i halsen din, man. Det er noe spark folk av. Folk er så lite kreativ. Det er melkeknappen. Det er det nye de klarer seg. Et lite stykke Norge. Skuffet! Det som ikke er i sjokolade, i hvert fall, det er selvrespekt. Vi skal teste matnyheter i dag. Vi har en sånn nytt pøl sjokolade. Det er en knapp. Trykk på knappen. Før vi starter, så vil jeg bare si at Camilla har bodd hos meg de to siste ukene. Det er derfor vi kan dele mat, fordi vi har vært sammen i husstand i to uker. Men hun har endelig fått seg en leilighet. Hun fikk den i går, og hun er her enda. Faen! Men jeg tenkte å bli her en natt til. Nei, tuller du nå? Ja, takk Gud. Hvorfor får jeg ikke ligge her? Du er her enda. Men den duoen her vet jeg det er mange som har ventet på. Det er hver gang jeg spørsmålstiller det, så er det sånn, hvor er Camilla? Er du fremdeles venn med Camilla? Så er han, ja, for faen! Men vi skal teste matnyheter. Jeg har utover flere dager småhandlet litt her og der. Nå har jeg kjempefull pose her, pluss at det er en pizza som venter på oss i ovnen, og en is i fryseren. Kjæresten min jobber i cola. Hvem skulle trodde at jeg fikk meg kjæreste i cola? Monster er jo også under cola, så de slapp også to stykker i dag, som er litt spennende. Jeg er jo egentlig ikke noe fan av Monster, har aldri vært, men jeg har fått smakt på noen nå da, så min favoritt er den grønne, den sure. Det er typ den eneste jeg drikker hvis jeg kjøper, eller hvis jeg får. Det er den eneste du liker hvis du får den gratis. Så disse her kan jo være spennende. Jeg kan jo hente noen kopper da. Skal vi begynne med de to? Å, fløkken feiter av deg. Som det miner er hvis jeg skal gjennom døra. Binge. She delusional. What the hell? Er det noen som har dere alene her? Hun kjenner meg for godt. Jeg har vært på fotoshoot i dag. La meg ha en liten vlogg her. Ja, så i dag har jeg vært på fotoshoot. Jeg vlogget litt. Den er bare sånn. Nei. Den er ikke bare sånn. Velkommen hjem til Anneli. Alt er på folk sammen. Skal vi prøve ginger først da? Ja. Det lukter veldig ingefær. Det gjorde det. Kjente du det uten å lukte? Oi, den er helt blank som Sprite. Ja, men det ser ut som skittent vann. Altså sånn vann som ikke har blitt renset på en måte. Det ser ut som en dårlig urinprøve. Det ser ut som urinveisinfeksjon. Cheers! Å nei, jeg kan ikke drikke det her. Hvorfor ikke? Det var alt for søtt. Det var ingefær med en kilo sukker som ikke er søtt. Jeg likte den, ja. Men jeg synes ikke den smakte så mye. Korona. Vent litt, vent. Nå begynner jeg ikke nynt å bli... Du lurte på hvordan jeg kunne kjenne lukta når jeg åpnet den. Men jeg lukta det jo. Og så synes du ikke det smaket da. Ok. Det var alt for mye. Jeg kommer aldri til å kjøpe det igjen. Nei, det smakte veldig sukkervann med litt ingefær smak på en måte. Men jeg synes burken er veldig kul da. Jeg gir den to. Jeg gir den også to. Neste er Ultra Fiesta Mango. Mango er veldig godt. Den her er sukkerfri da. Uff, den lukta veldig kunstig. Oi. Den ser ut som en dårlig rim. Cheers. Den var veldig god. Den likte jeg veldig godt. Den her, og det smaker ikke Monster. Ja, den her likte jeg, den var veldig god. Åh, det var godt. Da kan jeg be han ta med et brett av dette. Men på terning, hva styrer du den? Er det fra 1 til 5 eller 1 til 10? 1 til 6 er terning. Femmer, tror jeg faktisk. Jeg gir den femmer, ja. Neste, det er brownie fudge og havsalt. Fra Andrine. Andrine som har laget den. Hvis den ikke er god, Andrine, sjekk postkassa di, for det kommer en saksøkelse. Jeg liker mest sånn all natural, vanlig melksjokolade, vanlig Stratos. Da kan jeg si at alt går i grisen her. Altså, Norge lager jo verdens beste sjokolade. Det er ikke så mye smak av karamell og havsalt. Jeg kunne digget... Du skjønner bare litt sånn hint av det. Men jeg kunne digget en melksjokoladeplate med masse havsalt. Ternekast 4 tror jeg gir den. Jeg kan godt gi den en 5 min. Og så prompa de til.
Hitler. Nei! Var det rumpa de som snakket? Nei. Hadde jeg prompa, hadde jeg sagt det. Da hadde du lukta det. Den her jeg gleder meg masse til. Oreo cream cookie. Jeg er ikke så fan av Oreo. Jeg mer fan av kjeksen bare. Åh, Gud, det lukter godt! Åh, Gud. Det kommer bare mer og mer deilig smak i munnen. Men jeg skjønner ikke noe Oreo. Men... kommer ikke bra fra det. Ja, ja. Heldigvis så har jeg første runde med vaksinen. Men jeg kjenner det etterpå. Veldig Oreoen. Nelly bare innrømmer at du har mistet alt av smaken. Da er den videoen her en veldig dårlig idé. Og den var veldig god. Det er min favoritt frem til nå. Jeg gjør den sekser, jeg. Lett sekser. Den der. Jeg har hørt så mye splittet meninger om den her. Noen elsker den, og noen hater den. Noen synes det, men det er sikkert sånn ostepopp-elskere. Jeg er jo ostepopp-elsker. Folk sier at den ødelegger ostepoppen og sånn, men det får vi jo se. Jeg har hatt en favoritt sånn her type snacks ganske lenge, og det er de som Rema 1000 selger. Og de er gode, de er så gode. De smaker litt billig smash, egentlig. Vet du hva det ser ut sånn? Du vet når du er litt sånn forstoppet, så skjer... Ok, klar? Her det går. Jeg synes den var god, jeg. Ja, jeg synes den også var god. Men jeg kjenner at jeg sammenligner den med Rema 1000 sin, og den Rema 1000 sin, den er litt saltere. Og jeg vil si at den på Rema 1000, den er mye billigere, og den er mye større, og jeg synes det smaker litt bedre. Det var perfekt for meg, fordi det var ikke så mye ostesmak som jeg var redd for at det skulle være. Det minner meg litt om smash, egentlig. Men det smaker ikke så mye ost. Jeg tenkte det skulle være ost. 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 Jeg gir den en 4, da. Jeg gir den en 5, for jeg kommer til å kjøpe den. Ok. Dette er mørk sjokolade. Jeg er ikke noe glad i mørk sjokolade. Har aldri vært. Dette er salt karamell. Det er typ som melksjokoladen, bare med mørk sjokolade, da. Det er sånn kaffesjokolade, sånn som blir servert sånn når du skal på besøk til bestemor og drikke kaffe, eller? Da får du, skal du ha en beta? Du er så tynn spis! Jeg klarer ikke lukta mørk sjokolade. Jeg stoler ikke på mennesker som nyter, og unge mennesker som nyter mørk sjokolade. Jeg tar det bare på ordene. Jeg stoler ikke på meg selv lenger. Jeg synes ikke det var noe godt i det hele tatt. Jeg legger den her. Jeg kan spise opp en sånn bit, men jeg hadde ikke kjøpt igjen. Jeg gir en terningkast 3. Jeg svarte feil. Skal vi ta en drikke da? Red Bull har kommet med vannmelon edition. Jeg er en big fan av Red Bull. Oi, den er helt rød! Det ser ut som mensenblå. Det smaker som det er vannmelon-godteriet. Og det smakte veldig kunstig. Sånn kunstig vannmelon-smak. Ja, kanskje. Den var helt ok. Jeg kan gi den en 3, liksom. Jeg gir den en 4. Fordi jeg kunne ha drukket 3 sånne bukser. Wow! Og nå skal vi frem til puppene. Det er jo vanlig melksjokolade. Men det er jo bare designet da, og at det er en ny form. Det er bare for å få folk til å kjøpe. Så trist. Det her er sånn som du pynter kaka din med. Det er så litt hvordan det ser ut når du blir gravid. Den blir svart. Blir det det? Brun? Nei, men den blir mørkere. De trenger jo ikke noe mindre variant av det. De har melkerull. Men det er jo veldig lett å spise. Det var veldig godt. Det er melksjokolade. Jeg gir den 6. Jeg gir den 5, fordi det smaker godt, men det var ikke noe nytt. Bare en ny form. Hva er det der? Dette er spicy lime peanøtter. Åh, det der ser så godt ut. Tenk hvis Freya ansatt den personen som designet det der. Til melkeknappene! Bare tips! Det lukter svettetær. Nei. Hæ? Når du sier det. Sokker, gymsokker lukter det. Lukt på den, eller hvis du har den hjemme i skapet, lukt på den og skriv i kommentarfeltet om du synes det lukter svettesokker, gymsokker. Det lukter toffis. Det er sånn lukta når du slår opp den. Oi, hva, veldig gode. Det er jo så mye bedre enn vanlig chili-nøtter. Og hvis du ikke tåler spicy ting, så kan jeg love deg at du tåler det her. For det er ikke like spicy som chili-nøtter engang. Bare sånn lite sånn piff. Super idé. Terningkast 6. Jeg gjør den 6, ja. Skal vi ta batteri? Ja, jeg er ganske spent på den, jeg. Men det var en kul boks, da. Veldig enkel, kul, nydelig design. Ja, den lukta veldig som den mango-monsteren. Oi, det her ser ut som appelsinjuice med kulsyre. Ok, er du klar? Jeg likte ikke den sveier nesa. Likte den? Ok, er du klar? Hæ? Nei! Er det mulig? Jævlig kraftig nese du har. Prøv å suge opp sånn. Hvordan gjorde du det? Du sitter litt med kne oppå her. Cheers, cheers. Oi, denne likte jeg også veldig godt. Å, det var...
sånn subtil, enkel. Det smaker litt Fanta, synes jeg. Jeg synes egentlig Monsteren og Batman var ganske altså ikke like smak, men at jeg likte de like mye. Ja. Men Batman synes jeg hadde en litt rar ettersmak. Jeg synes det smaker som energidrikk ettersmak, men den er lettdrikkelig. Det er ikke sånn bomba-smak. Nei, det er sant. Jeg gir den der en femmer, hvertfall. Den kommer jeg til å kjøpe igjen. Ja, det tror jeg også gjør. Femmer også. Den blir peanut butter cup. Men det jeg tenker på når jeg ser forpakningen her, er at det her er sånn Coop Extra sitt eget merke. Det ser veldig billig ut. Du skjønner hva jeg mener, det ser ut som First Price-merke. Oi, det ser ut som halve kokosboller. Men jeg har jo aldri smakt peanutsmør, vanlig peanutsmør. Men så kjøpte jeg Reese's for første gang for 2-3 måneder siden, og jeg bare kjøper den og kjøper det hele tiden. Jeg synes det er så godt. Så vi får se. Cheers! Ja. Og det var veldig lite sjokolade. Det er bare et trekk med sjokolade. Så kjedelig. Det smakte typ ingenting. Eller jeg synes det smakte mye enn det smakte. Den her er ingenting i likhet med Reese's for de som har smakt det. Her smakte mye mindre. Men det er en smørkrem her, som jeg synes er litt sånn... Det er jo ikke smørkremen, er peanutsmør. Ja. Men den her er mer saftigere enn Reese's. For Reese's er veldig tynn, eller veldig tørr i konsistensen. Det var så kvalmende for meg. Jeg er ikke imponert. Jeg synes ikke den var vond. Nei, den var ikke vond i det hele tatt. Altså, jeg elsker peanutsmøret inni. Ja. Hvis det ikke var sjokolade, ikke var kjeks. Hvis det bare var peanutsmør, med andre ord. Jeg gir den en 4. Jeg er ikke overrasket. Jeg er ikke imponert. Jeg gir den en 3. Dette også er jo isten til Coca-Cola. Og det er jo den isten jeg drikker hele tiden. Men den her er sugar-free. Og det er elderflower. Og ting som har elderflower pleier jeg å ha en tendens til å drikke, synes jeg er så veldig godt. Hva er elderflower? Det er en blomst. Det er ikke hylleblomst. Jo, hylleblomst er det. Riktig. Det lukter te. Nei. Så kjedelig smak. Jeg kunne godt ha drukket det. Vet du hva det smaker? Det smaker blomster, det er det! Den smaker skikkelig utvannet iste med gresssmak. Det smaker lukta av nyklippt gress. Jeg kommer til å kjøpe den her. Gir den 5, da. Jeg gir den 1. Dette er en av 2 nyheter som Tuk har kommet med. Og den var veldig god, men jeg er veldig glad i Tuk sine ting. De har så mye gode kjekser. Åh, den der var nydelig. Ja, den var veldig god. Den der med litt sånn krydderost. Jeg synes den hadde liksom litt sånn samme konsistens som Ritz. Litt... Hva slags terningkast gir vi denne? 6. 6-er? Åh, jeg elsker den. Jeg gir den en 5-er, ja. Er du ferdig å tygge? Sånn pleier å gjøre hvis det klør i ørene. Det lærte jeg av mammaen til en venninna mi. Jeg tror det var sånn. Og etter det så har jeg gjort sånn hver gang det klør i halsen. Det bare får det inn. Det går vekk med en gang. I halsen. Så det klør i halsen din, med andre ord. Jeg er veldig ukomfortabel. Det stokket ikke ja til deg. Neste ting er prestet eplemost med rabarbera. Oi, det her ser ut som urinveisinfeksjon. Det her ser ut som urinveisinfeksjon. Ok. Ok. Og den her på sommeren. Den smakte ikke så mye rabarbera da. Hæ? Jeg synes det smaker mer rabarbera enn eple. Jeg kjenner kun rabarbera smak. Men jeg synes det smaker klassisk eplemos, det. Så gøy at vi kjenner forskjellig. Her, Nidar, her snakker vi litt bedre kvalitet. Jeg føler Nidar og Freya, de konkurrerer på samme lave nivå. Her også, salt karamell brownie. Det er liksom den eneste kombinasjonen jeg føler folk tør å prøve. De må spark folka. Folk er så lite kreative. Det er melkeknappa. Det er det nye de klarer. Et lite stykke Norge. Skuffet! Oi, var det hvite nå? Var det hvite? Klar, ferdig, godt, kjus. Oi, det var mye mykere enn jeg trodde. Oi, ikke noe knat. Men hva er det hvite for noe? Det skal sikkert ikke være der. Det er for søtt for meg. Jeg kommer aldri til å kjøpe det igjen. Altså, myk i denne forstand. Myk som i sånn Mars-sjokolade. Milky Way, den type konsistens. Hun er skuffet. Det som ikke er i sjokoladen, i hvert fall, det er selvrespekt. Nelly laget en lapp til meg.
Men uansett da, det står. Her har du en strikk. Hvor gammel er det strikket har du håret nå? Ha en fin dag på jobb. Stolt av deg. Eneste person som er stolt av meg. Det er ingenting å være stolt av her. Superwoman. Superwoman. Kan du gå bort? Hva er det du gjør? Velkommen til min YouTube-kanal. Jeg har jo fått en favorittis, og det er den her bare i melksjokolade. Men nå har den kommet til firkløver, og jeg er veldig glad i firkløver også. Jeg gleder meg til Freya lager fruktene til is. Så hver måned nå så kjenner du at alle sjokoladeplater kommer i is for. Men jeg er veldig spent på den her, fordi etter jeg smakte den i melksjokolade, så kjøpte jeg masse bokser av den. Tusen takk, Miss Corona. Går det bra? Mm. Jeg liker den melkesjokoladen bedre. Men etter du har smakt den vanlige melkesjokoladeisen, så blir man ikke så imponert. Jeg er så hard mot Freya. Ok, vi ses når pizzaen er ferdig. Ok, pizzaen er klar. Og det er jo selvsagt denne pizzaen her. Som jeg har vært veldig spent på. Den har ligget i fryseren min i et par dager nå. Tenk hvis noen ikke har syn. Dette her er Grandiosa. Ute på. Jeg tror den her er skikkelig god. Wow. Å, så mye smak. Det virker som at kjøttdeien på en måte er krydret med Kims sine krydder eller noe sånt. Det her er en favoritt. Nå har det begynt å klø i halsen min nå. Og med det så tenker jeg at vi avslutter denne videoen for denne gangen. Det var veldig hyggelig at du ville være med. Så du spiser igjen. Så må vi bare vente på. Jeg har bursdag 4. mars. Men følg Camilla på Instagram. Og så snakkes vi i neste video. Gjerne gi en tommel opp. Skriv i kommentarfeltet om vi skal gjøre neste matnyheter i høsten. Det blir til høsten da. Det er bare våren og høsten det kommer, tror jeg. Det er jo ikke vår nå. Ja, det blir akkurat samme greia fra Freya og Nidar. Ja, mars, april, ja. Ok, bish snakes i neste video. Ha det! Den der monsteren er sånn tiss på gulvet. Så det blir hun og pissa. Ja.